nå har det kommet til Ole Johan Borge. Vi nå I Borge I Onsøy, I Fredrikstad, I Østfold og Viken om du vil. Vi nå på gården Borge Østre. Det en gård på som nå driver 320 mål med stort sett korn. Noe erter og åkerbønder I de årene hvor det passer. Nå har vi hatt erter rundt hele, så nå må vi vente et par år til før vi kan gå en gang med erter. Men glad I erter egentlig som en god forgrøde til høstvete, og det det vi står på her nå, et jorde på 100 mål med høstvete. Det ozon som dyrkes her I år. En veldig frodig og fin åker. Ja, kom sådden litt sent, så jeg var veldig spent. Han var litt tynn I våres. Det noen få flekker som jeg har sådd inn mirakel, men ikke mye, så det ikke mye som har gått ut her. Og det som spiret I fjor, det har klart seg gjennom vinteren, og vi har en veldig hyggelig åker her nå. Hvordan synes du vekstsesongen har vært? Jeg vil vel si spennende, I den forstand at vi fikk veldig lite regn første halvdel av sesongen. Det kom regn cirka hver tredje uke, og omtrent 10 millimeter, så det var liksom helt på kanten. Vi har vanningsanlegg, så jeg dro frem det og begynte å vanne på, ikke her på veten, men på havern, som trang mer vann. Og ser jeg hatt glede av det, for det mindre etterrenning I den enn der det ble vannet, enn der det ikke ble vannet. Så, og det klart, det så ut til å bli en rekordtidlig tresking, med tanke på den varmen og pene været vi hadde tidlig på, og så kom jo for så vidt lavere temperaturer og mye mer variabelt vær og mer regn først og fremst. Så det klart sånn sett man spent da på, eller var vi spent med tanke på innhøstingssesongen. Men det klart, nå som yr melder og har meldt blå himmel og 24 grader med fin vind, så langt det går an, så jo fint. Ja, det ypperlige innhøstingsforhold nå. Ja, det ikke hvert år vi tresker en god veteåker på under 50% som det akkurat nå. Du kjører en relativt gammel tresker. Det blir vart inni der, eller? Det går greit, egentlig. Det god vifte for så vidt, men det ikke noe kjøling på den, da. men det nok en 5-6 grader inni der, tenker jeg. Men det for så vidt greit nok, altså. Selv om når jeg sitter på de som har nyere utstyr, så frister det jo litt det, men den gjør for så vidt jobben. Det en Klass Dominator 68S fra... Det vel en... 97-modell, som har gått 1201 timer har den gått når sesongen startet. Vi kjører cirka 50 timer I sesongen på 600 mål. Vi tresker for en nabo I tillegg. Og selv om du savner kanskje aircondition, så har du modernisert den på andre måter? Ja, litt gøy da. Vi kjøpte oss GPS med autostyring og RTK-presisjon på en Fendt, som monterte på en Fendt 306. Og så syntes jeg det var så gøy I våre hånda egentlig. Jeg tenkte at det her må jeg bare prøve på tresker nå. Så jeg kjøpte til et sånt ledningssett og flyttet over antenna og de andre hovedkomponentene. Så nå det selvstyring på treskeren da. Så det er gøy. Så nå kjører vi lange rettedrag og ingen problemer med teiger hvor det blir igjen noen kiler her og der. Så nå det nesten bare å slappe av egentlig. Ja, hvordan systemet fungerer? Hvordan du legger opp kjøringen? Nei, normalt altså prøver vi så kjører vi jo rundt og rundt en åker for å hindre disse kilene. På det jordet her som sagt på 100 mål så det litt for langt rundt som regel når det god avling og nå det alt for langt. Så det hadde jo ikke gått sånn måtte vi ha delt opp I teiger likevel, men nå som vi kjører da med GPS så tar vi liksom seksjonerer vi jordet, men likevel beholder de lange draga da. Som på grunn av GPS-en kan vi kjøre da fulle drag helt til det siste. Ja, for når du kommer til det siste draget der du skal gå på begge skier, så det går opp? Det går opp. Det ikke til å tro egentlig, men det gjør det. Du kan fokusere mer på skjærebordet og hvordan det går. Styringen tar treskeren eller systemet seg av selv. Og du praktiserer flyvende tømming som regel? Ja, der det ligger til rett for det, og det gjør det stort sett her hos oss, så gjør vi det. Jeg synes det går mye tid I tømming hvis du skal stoppe å tømme. Så I hvert fall nå hvor min far hjelper til med I hovedsak å kjøre korn, så det veldig kurant. Hvordan avlingsnivå det du håper på her I denne åkeren her?
Jeg har jo ikke noe avlingsindikator selvfølgelig I en så gammel tresker, men ut fra liksom størrelsen på tanken og hvor langt jeg kjører og sånn, så det ser veldig bra ut her. Og det nok ikke fullt så bra som sesongen I fjor, men det var jo et rekordår. Men jeg gjetter på at vi bikker en 750 kilo I hvert, ja, jeg skal ikke si hele jordet, for jeg har ikke kjørt over hele enda, men det ganske jamt og pent, altså. Hva bakgrunnen for at dere I sin tid valgte en Klas Tresker? Vi hadde en Jondir før det, og var forstått godt fornøyd med den nå. Vi har hatt vært veldig fornøyd med servicen som CF-maskinen har, og de har jo veldig, veldig god service på Klås, så skjer det noe, så de enten kommer hit, eller så kjører jeg dit, og det ikke lange veien egentlig. Så serviceapparatet var en viktig faktor, og Klås jo kjent for å være driftsikkert og godt, og den maskinen har vi hatt omtrent ingen trøbbel med I det hele tatt. I hvert fall ikke som skyldes maskinen. Ja, hvor lenge har dere hatt denne, eller kjørt den? Ja, det vel, jeg husker ikke helt, sjette sesongen kanskje, så vi har den. Så vi kjøpte den brukt da. Så da hadde nok ikke hatt det så voldsomt godt, tror jeg, de første årene. Så det var litt jobb med å liksom shine den opp på et vis. Og sånn sett så gjorde jeg nok et veldig godt kjøp. Den gang I matten har gått helt feilfritt for oss I flere sesonger nå, da. Hvordan ser skurrånda ut videre nå? Nå det jo 11. august I dag. Vi blir nok ferdig med det jordet her I morgen, tenker jeg. Vi kjører ikke så lenge I dag for å hele tiden ha liksom treske mens det maksimalt tørke på det. Men I morgen blir vi ferdig her, og da går vi I gang med bygg hos naboen. Og da det vel et par dager med bygg, og så blir det nok litt av pause, tenker jeg, før havværen klar. Men forhåpentligvis I løpet av to uker, så regner jeg med at de 600 målene ferdig kjørt. Planer om noe mer høstvete igjen? Ja, jeg blitt glad I høstvete, egentlig. Avlingsmessig så det jo få som kommer opp på det, som har det potensialet og kommer opp på det nivå. Det klart det litt risikabelt, men man vet jo aldri hvordan høsten og vinteren og våren for den saks skyld, hvordan det går, men jeg vil nok, I år har vi 220 mål med høstvete, og går nok for det samme til neste år. Så antageligvis blir det vete her på nytt, det da andre år på rad, og så har vi havre på 100 mål I år, som fungerer da som en god forgrøde da, til høstvete, som vi sår I høst da. God skurrån! Takk!